Få med deg Jesusfestivalen i Kristiansand 17. til 19. november. Der møter du blant andre evangelistene Håkon Fagervik og Sebastian Melen. Politiker Jorunn Lossius, Bjørn Strand fra Evangeliet for alle, Hans Martin Skagestad fra Saronsdal og Kristiansands varaordfører. Kom, fordi Norge trenger vekkelse, og vi trenger en levende tro på at det er mulig.